Ved å gå på brytningstid har jeg fått verdifull kunnskap og en rekke verktøy til å gjennomføre de omstillingsprosessene vår familiebedrift står overfor. En viktig del av kurset er casearbeid som vi gjør, og det er en måte å ta tak i teorien på og sette det inn i helt konkrete sammenhenger, så vi kan eksperimentere med teoriene og finne ut hvordan vi skal bruke de i egen hverdag.